God dag, Sigmund heter jeg. God dag, Nikolai. Hei, hei. 4. klasse på Grinde skole hadde sin egen vri på klimademonstrasjonen i dag. De hadde invitert seg helt inn på rådhuset. Nå må vi begynne å tenke på fremtid for ungene våre, for de som skal komme etter, og det er nå vi må gjøre det. Så prøver vi jo man hele tiden å bli bedre og bedre og bedre, og da har vi mange ting på Haugalandet og i kommunen i Tysvær som vi prøver på, og det skal vi holde fast med og fortsette med. Og så trenger vi modige elever som våger å si ifra, og det har vi i denne 4. klassen. Verden dør. Det er mange land som sliter med kildesortering av plast og søppel. På skolen så skulle vi egentlig bare lage plakater, men så fikk jeg ikke lov til å lage skilt. Så derfor gikk jeg heller bare hjem og lagde et skilt. Tøft. Du har skrevet tale, Olu, som du hadde til ordføreren. Hva sa du til han? Jeg sa at at alle skoler må få lov til å resirkulere plast, glass og metall og papp og papir. Er det ikke sånn i dag at de får det på skolene? Nei, ikke alle. Oi, hva tenker du om det? Det er litt dumt at da blir mye søppel kastet bare i restavfall. Dere lagde et kamprop på vei opp. Hva er det dere sier? Vi sier at vi må kildesortere mer. Kan dere få med klassen? Og så ta det, så høyt dere kan. 1, 2, 3. Kildesorter, ellers så vet du hva som skjer. Hvis du ikke starter snart, så blir kloden ødelagt. Skjerp deg! Det er så mye plast i havet, og dette må vi gjøre noe med. Hvaler og fisker og sjelden dyr i havet dør av nettopp det vi ikke kildesorterer. Med en flokk 10-åringer i salen får ordføreren ikke ha talerstolen for seg selv. Han ble attpåtil testet knallhardt på kildesortering. Og dette må være Liv Jorunn. Nå kommer du ut hvis jeg gjør feil, nå, så kommer jeg til å få høre det. Henger den i sammen? Du hadde litt å lære. Ja, vet du hva? Det hadde jeg. Og dette var veldig nyttig for meg, fordi at av og til så lurer du på hvor skal du sortere henne. Og noe tror jeg at jeg har hørt feil da. Men nå har jeg fått en plakat. Den har jeg her. Og den bør egentlig alle bare henge opp. Jeg har ikke gjort det, men nå skal jeg hjem, og så skal vi henge den innenfor der som har kildesorteringer, så skal vi være helt sikre. Så 4. klasse, de har virkelig lært meg noe i dag. Han var veldig flink. Men han hadde noen feil. Ja, det var noen lureoppgaver som hadde lagt til. Hvordan lurte dere han? Med ting at man, som for eksempel tepose, den er litt vanskelig. Er du flink å kildesortere? Ikke så veldig. Hva skal du gjøre med det? Skjerpe meg.